Sånn måtte håren. Er handel hoved der da? Handel, yes. Hva skal du ha med enda, Frode? Skal du slå den i neppa? Skal vi kakke den i hodet? Skal vi gjøre? Det er jo faktisk det største avgående i hodet. Sånn det der blir voddes, ja. Frode som fått den da. Det blir voddes hodet. Skal vi se, vi må nå sjekke den sikker nå. Vi ender med at det er handlaks. Handlaks, ja. Hva skjer på stokken her da? Hei! Henne er en ny dapa! Var ikke en Frode da? Hva står du fisk med? Ja. Mm. Se hva den setter. Litt unge. Det var vondt den, tenker jeg. Derfor den var så tullet. Hva tror du, Jonas? Ja. Fornøyd nå? Ja, takk. Gratulerer da. Takk. Lakstein rules. Ja. Nå er det bare fem, vel? Ja. Takk til.